Ok, hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Velkommen til Olsenbanden, fordi vi er Olsenbanden, hvis ikke dere har fått med dere det. Men det er ikke for sent. Hvis du vil bli med i Olsenbanden, så må du abonnere på kanalen. Så abonner hvis du er kul. Så det jeg egentlig skal gjøre i denne videoen, er det at jeg skal svare på spørsmålet egentlig ikke har så lyst til å svare på. Jeg har gjort en sånn her video før, og det er på en måte en unnskyldning for meg til å være mer åpen om ting som kanskje er litt tabubelagt. Fordi at, altså jeg synes det er dritgøy å sitte og snakke om sex og kukke, altså hva er ikke gøy med det? Så jeg har i hvert fall spurt dere om spørsmål dere tror jeg ikke vil svare på, og jeg kommer til å selvfølgelig la være å svare på de tingene som er privat, og som ingen andre har noe med utenom meg. Så jeg har ikke på en måte bedt om å legge ut om hele privatlivet mitt, selv om jeg gjør ganske mye av det fra før. Ok, første er, har du et sexleketøy å anbefale? Altså, jeg har jo ikke snakket så mye om det, fordi jeg vet ikke. Jeg er ikke helt der enda at sex er sånn super duper naturlig å prate om, at jeg bare kan legge ut om alt og alt jeg gjør, og... Men mitt absolutt favorittsexleketøy som jeg oppdaget i fjor og har eid nå i over et år, er en womanizer. Jeg har ikke tenkt å smelle den opp nå og vise den, for jeg vet egentlig ikke helt hvor den er og om den er ren. Fy faen. Men en womanizer er på en måte, helt enkelt sagt, så er det en vakuumvibrator-ish. Det skal på en måte kjennes ut som at noen sutter deg nedentil, eller slikker deg nedentil med vakuum. Ja, det er vanskelig å forklare hvordan det føles, men den er utrolig bra. Og jeg er et menneske som aldri har kommet ut under sex noen gang. Jeg har ikke kommet med en annen person før. Det er bare på en måte det jeg har fått til selv alene, så det er veldig fint å ha en så orgasmesikker sexleketøy, for det er veldig bra. Jeg vet at mange har snakket om det her i hele tiden det kom ut, og at folk er veldig fornøyde med det, og jeg er helt enig. Womanizer er absolutt verdt det. Hva synes du egentlig om sex i og med at du ikke kommer? Ingen skjer med å ikke like det. Jeg synes jo, altså, siden jeg ikke har kommet til noe sex, så vet jeg jo ikke om noe annet, på en måte. Jeg vet jo ikke hvordan sex med en partner er når jeg selv får orgasme. Jeg synes sex er kjempeflott. Jeg er, hva skal jeg si, veldig glad i sex. Det spørs jo helt da. Sex er jo veldig bra når du er trygg på en person, og det er en person du er glad i. Men sex kan også være veldig gøy med en person du ikke kjenner fra før. Altså, det er veldig mange forskjellige måter å ha sex på, og det er veldig mange forskjellige følelser av å ha sex, på en måte. Og jeg vil først si at jeg oppfordrer ingen til å ha sex som er under den norske lavalderen, og den er på 16 år. Så jeg anbefaler ingen å ha sex, og det er ikke sånn at jeg snakker om sex nå for at dere skal hoppe i senga med en gang. Det er bare hvis dere lurer på ting, så skal jeg forklare, ikke sant? Jeg hadde jo ikke hatt sex hvis ikke jeg likte det, så klart. Så det er jo på en måte, man får jo en stimulerende følelse, holdt jeg på å si. Man blir jo ikke det riktige å si, en stimulerende følelse. Altså, det er fortsatt digg selv om jeg ikke kommer. Det er mange jenter som ikke har kommet under sex, og sliter med å komme under sex. Det er mye vanskeligere enn gutter, og det lover jeg deg 110%. Det blir veldig sexrelatert, men det er jo bare det dere spør om, så det blir liksom litt vanskelig å ikke svare på det, da. Hvor mye har du på konto akkurat nå? Siden dere ikke spurte hvilken konto, så skal jeg ta brukskontoen min. Og for å forklare litt, så har jeg en driftskonto i tillegg, eller brukskonto i tillegg, som jeg da kaller en driftskonto, hvor jeg får inn lønna mi og sånt, som den har på en måte alltid penger. Den vanlige brukskontoen min, som jeg må overføre fra tilleggsbrukskontoen min over på kortet mitt da, når jeg trenger penger. Så det pleier nesten aldri å være penger der, på grunn av at jeg overfører når jeg skal noe, og skal bruke det. Så jeg kan si hvor mye penger jeg har på det nå, fordi at dere spurte ikke hvilken konto, så da... Og der har jeg 223 kroner fra jeg var på butikken i sted. Hva synes du om abort? Det jeg synes om abort er at jeg synes at man burde ha retten til å velge om man skal bringe frem et barn eller ikke. Om, la oss si du har blitt voldtatt, og så har du blitt gravid. La oss si at faren din misbruker deg, så har du blitt gravid. La oss si at du brukte kondom, og kondomen sprakk, og du ble gravid. La oss si du bruker p-piller, og du gjorde alt som du skulle, eller ha prevensjonsmiddel, men det ikke funket, så du ble gravid. Hva faen gjør du da? Du har gjort alt for å unngå det. Og jeg synes ikke det er noen andres rett enn deg selv til å bestemme om du skal ha det barnet eller ikke. Og du kan på en måte, jeg synes at man kan ikke si at
du dreper et barn fordi det barnet et bittelite frø. Det barnet har ikke fått et liv enda. Så du, ja, du dreper noe som kan bli et barn, men det har ikke i nærheten blitt engang. Jeg synes i hvert fall det, og jeg synes at det sykt viktig at vi skal ha rett på egen kropp, og det er det jeg mener abort at man har rett på egen kropp. Mener man at det skal stå det en gang? Du har indirekte utestengt noen med blikk og kroppsspråk og så videre. Indirekte. Det, da vet jo ikke jeg det. Men nei, jeg ganske sikker på at jeg føler ikke at jeg har så veldig resting bitch face. Jeg vet ikke. Jeg kikker og ser mennesker hele tiden når jeg ikke ser ned i bakken og føler meg som en mogo som jeg alltid. Så nei. Hva det mest sårende en gutt har gjort mot deg? Ligge med en annen, kanskje? Ikke vært forelsket tilbake. En lang historie som jeg ikke tar her, og jeg har sagt til meg selv at jeg aldri skal prate om det på YouTube. Hvor mye tjener du cirka i året? Vet du hva? Det har ikke jeg tenkt å sitte her og skryte om. Jeg har ikke på en måte valgt å kunne være på skattelistene heller. Om det absolutt så sykt viktig for folk å vite hva jeg har tjent, så står det på skattelistene, eller skattelistene 2018, eller hva det Og jeg ser dere alle sammen som søker meg opp. Alle navnene deres kommer opp. Uansett om det faren din eller hvem det jeg ser det. Det må jeg bare si at jeg synes det veldig kleint at folk jeg har gått på skole med, på barneskole med, og folk jeg tydelig vet hvem har sittet og søkt opp hvor mye jeg tjener. Har du noen YouTuber eller influensere du ikke kommer overens med? Ja, det jo selvfølgelig det. Men det er jo selvfølgelig influensere eller YouTuber eller hva en man på en måte hilser på, men ikke liksom, du blir ikke bestevenn med dem liksom, og sånn det bare. Du kan ikke putte alle YouTuber sammen og tro at alle blir venner, fordi det en gjeng med forskjellige personligheter som ikke nødvendigvis passer sammen som venner, og det må man bare innse. Men om jeg virkelig ikke kommer overens med noen, det så vanskelig å si, for jeg har aldri beefa med noen eller krangler med noen, eller jeg jo sjeldent i krangler med folk og har ikke noe spesielt drama. Det verste du har sagt til et menneske, jeg tror det verste jeg har sagt til et menneske at jeg hater deg, eller skulle ønske jeg aldri møtte deg, eller ble kjent med deg, men det på en måte rent ut av sinne, og om man for eksempel sier jeg skulle ønske du var død, det en helt annen historie. Det sier man ikke, ass. Hvor ofte onanerer du? Altså, når jeg sitter med gutta og prater om det her, så gutta sånn der, hva faen, vi runker flere ganger om dagen, nesten hver dag, og jeg bare... Hvordan orker dere? Blir dere ikke slitne i stokken, liksom? Runker ikke holdt jeg på å si hver dag. Egentlig ikke så ofte, men jeg tror det kanskje mer at jeg gjør det oftere enn noen av vennene mine. Jeg vil si at jeg kanskje gjør det 1-2 ganger i uka. Det spørs jo helt av hvordan humøret jeg i. På grunn av det sunt, og det utløser dopamin som får deg til å føle deg bedre. Og det bare... Det forsket på at jo mer du onanerer, jo lykkeligere menneske du, liksom. Så dette et spørsmål jeg egentlig ikke har snakket så mye om, fordi jeg vil unngå det, fordi jeg vil ikke at folk skal bli kroppspress og sånt. Jeg veldig redd for å tråkke feil. Men det veldig mange, eller en del, eller noen, eller hva jeg skal si, som har spurt det siste året om... Som har spurt om jeg har gått ned i vekt. Ja, jeg har det. Fra jeg drev med YouTube i 2016-17, så jeg har gått ned 10 kilo i vekt, tror jeg. Og jeg har ikke lyst til å si det, fordi at jeg føler at for det første jeg skryter av det, og for det andre jeg gir et usunt syn på kropp. Men det her var min selvfølelse, og for det første så la jeg egentlig ikke merke til at jeg begynte å gå ned i vekt den gangen, fordi jeg var misfornøyd, men jeg var ikke så misfornøyd at jeg ville på en måte slanke meg. Da var det heller fordi jeg ville trene for muskler og sånt, men det bare skjedde. Ja, det er vel egentlig en grunn til mye at når jeg på en måte veide 10 kilo mer, så var jeg også i overgangsfasen til å bli et kvinnemenneske. Jeg vet hvertfall at jeg jobber hardt når det kommer til trening. Den her litt spennende. Tror du alle vennene dine som legger ut bilder av deg venner med deg på ekte? Jeg håper jo for Guds skyld det. Jeg føler ikke det så mange av vennene mine som legger ut bilder av meg. Egentlig heller. Og faen, jeg tror ikke de bryr seg om jeg har YouTube-kanal. Vi snakker aldri om det. Det veldig sjeldent vi snakker om på en måte jobben min og det her da. Jeg synes egentlig vennene mine helt perfekte. Når var sist du hadde sex? Sist jeg hadde sex, det var... Natt til 1. februar. Hele gang som var. Yes, sex flott og sex bra. Hvor ofte har du sex? Det et annet spørsmål, fordi jeg har egentlig ikke så ofte sex. For jeg... Nei, ser ikke helt grunnen til det. Når jeg ikke har noen å ha sex med hele tiden. Ja, sorry for at jeg bare hopper inn her, men jeg fra fremtiden, og jeg tok ikke med et spørsmål som jeg har valgt å ta meg allikevel og svare på. Og dere kan jo alle tenke dere hva det spørsmålet Det veldig mange som spør om Adrian og jeg kjærester, hva som skjer med oss,
om vi har slått opp. Sånn og sånn og sånn. Nå skal jeg fortelle min side av saken, fordi at Rød Løper har allerede hatt et intervju med han, og jeg ønsker ikke å stille opp på et intervju med en journalistblad, holdt jeg på å si. Jeg vil heller forklare det. Min side av saken til dere, som faktisk betyr noe, ikke resten av Norge som ikke er der for meg, sånn som dere. Så jeg skal fortelle alt litt kjapt, fordi det er ikke noe vits å sitte og prate i evigheter om det her, liksom. Så det som skjedde var det at egentlig alt det Adrian har sagt er for så vidt sant. Jeg bare ønsker å utdype det litt, sånn at jeg kan redde meg inn, holdt jeg på å si. Så jeg hadde ikke billett til P3 Gull. Jeg snakket litt med Adrian på telefonen dagen før, eller den dagen, jeg husker ikke helt. Jeg husker ikke helt hvordan vi kom frem til at vi skulle på en måte få til at jeg skulle få en billett dit, fordi de jeg var med på hotellet hadde billett, eller skulle få en billett av en annen. Få det til da. Mens jeg hadde ikke billett, og jeg er ikke den personen som på en måte spør folk sånn, hei, er den og den personen, kan jeg få en billett? Og derfor gjorde jeg noe enda bedre. Lata som jeg var kjæresten til noen. Jeg forstår hvordan det høres ut som. Det høres ut som jeg er ekstremt overfladisk og ego, og at jeg bare ville på P3 Gull. Men det er langt fra sant. Jeg ville ikke på P3 Gull fordi det var P3 Gull. Jeg gir faen i sånt. Mange som jeg var med på dette her forset på mitt hotellrom var positive til det. Jeg skal ikke skylde på dem, for det var helt 100% mitt valg. Men når flere er positive på det, så påvirker det jo også hvordan jeg tenker. Så jeg tenkte at, ja, da gjør jeg det da. Og jeg er også en sånn person som gjør ting som kanskje andre folk er redd for, fordi jeg tenker at det er ikke så big deal. Så jeg tenkte at, ja, men herregud, det er Norge, det er en rød matte på gulvet, hva? Vi må jo kødde litt. Jeg visste ikke at jeg hadde kommet til å lage overskrifter i nesten alle bladene. Alle store bladene. Det visste ikke jeg, for da hadde jeg ikke gjort det, fordi den oppmerksomheten er ikke jeg så glad i. Dere kan si hva dere vil, men de som kjenner meg vet. Ble det til at vi drakk litt, vi ble mer og mer bare sikre på at vi skulle gjøre det, flere, vi bare begynte å prate mer om det, sånn at det var liksom flere som på en måte hjalp til å få meg inn dit. Og dere vet sånn, det høres jo sinnssykt teit ut, men jeg ville ikke sitte alene på et hotellrom. Jeg ville liksom være med ute og ha det gøy, og det kunne selvfølgelig, som Adrian sier, vært bedre måter å få til det på enn å si at vi var kjærester, noe vi ikke var. Vi kjente hverandre så vidt da, og det er bare sykt teit. Fordi dere som også kjenner meg vet at jeg aldri hadde eksponert en kjæreste på den måten der. Tar sånn kjærlighet veldig seriøst, og det er en grunn til at jeg ikke har kjæreste, og ikke har hatt det på 3 år. Og så kom vi dit, og vi på en måte oppfører oss som at vi er kjærester og sånt, og det blir på en måte helt naturlig for meg, så jeg lever meg jo rett inn i rollen jeg. Og så kommer vi på P3 Gull og på den matta, og det første er sånn Adrian Amalie, Adrian Amalie, eller Adrian, Adrian og dame, Adrian, bla bla bla. Og jeg bare sånn, what the fuck? Hvorfor er det så mange som vil snakke med oss? Så da sto vi der og løy til pressa. Helt enkelt, det var det vi gjorde, vi løy. Det var vanskeligere enn jeg trodde. Men jeg kunne ikke akkurat backe ut. Men hvis vi absolutt skulle ha gjort noe sånt, så hadde jeg vel heller sagt at vi data eller hadde en greie, så at det ikke ble så mye oppstyr. Fordi det var det dummeste vi kunne si, faktisk. Så kom vi av matta, jeg rekker å gå til barn, og da kjøper jeg en øl, og så har jeg fått allerede 20 meldinger fra venner om akkurat det her, så de hadde da postet saken med en gang. Men det er egentlig historien på hvordan det skjedde. Jeg er veldig glad i Adrian. Jeg bryr meg om han. Han er en flott fyr. Men vi er bare venner. Jeg har utrolig dårlig samvittighet. Altså, jeg skjønte først at når jeg var på vei hjem på søndagen, så skjønte jeg at shit, det her var ikke noe kult i det hele tatt. Jeg hadde dårlig samvittighet overfor at jeg hadde løyet til dere. Jeg hadde dårlig samvittighet overfor at jeg løy til presse, til folk rett opp i ansiktet. Og det er ikke meg. Og det var nok derfor jeg var ekstra lei meg i en hel uke etterpå og ikke visste hva jeg skulle gjøre. Når folk blandet seg inn, så kjente jeg ekstra på det at fy faen, det her er kanskje litt større enn jeg trodde. Og ja, det er egentlig bare det jeg må si, at det var bare et PR-stunt, som man kaller det. Og jeg er utrolig lei meg for at jeg gjorde det. Men jeg tenker sånn at alle gjør feil, og det her er min feil som jeg har gjort i mediebransjen. Og det her er noe jeg lærer av. Det er ikke noe vondt mot Adrian. Det er bare det at vi rett og slett løy og lagde et helvete. Jeg angrer på det, fordi det var utrolig teit gjort. Hvis ikke jeg hadde gjort det, så hadde ikke de tingene skjedd som har skjedd nå. Så alt skjer for en grunn, og det er jeg helt for. Og nå har jeg i hvert fall lært at det er ikke, du kødder ikke sånn. Altså, det er for det første respektløst. Så nå har jeg i hvert fall sagt det jeg vil, tror jeg. Og jeg ville egentlig bare at dere skulle vite sannheten, fordi jeg har dårlig samvittighet. Og det var ikke noe, jeg vil bare si det, at det var ikke noe viktig for meg å være på den røde løperen. Det var ikke noe viktig for meg å være på de nettsidene. Det var veldig feil måte å gjøre det på, det har jeg sagt nå. Gjør ikke noe sånt igjen. Ble litt revet med, og det virket gøy, og jeg tenkte at herregud, YOLO. Helt enkelt, jeg tenkte bare YOLO. Jeg levde bare i en liten sånn boble akkurat der og da, med alkohol og YOLO-tanker. Så det er meg fra fremtiden, og jeg har sagt det jeg vil si nå. Så
Takk for meg. Videre. Har du noen gang måttet kutte kontakt med venner? Hvordan var det og hvorfor? Nå i det siste så har jeg kuttet ut folk som har gitt meg dårlig energi, og det skal jeg bli mye flinkere til i året, og kutte ut folk som gir meg negativ energi, og som bare lager helvete for meg. Jeg er ferdig med det, og jeg gidder ikke å bruke tida mi på sånne mennesker som har et så enormt stort bekreftelsesbehov for at de må rakke ned på deg og oppføre seg som noen fitt. Helt enkelt. Prøver du hardt for å få flere følgere enn andre YouTubere? Jeg har flest følgere av alle YouTuber i Norge som snakker norsk og er jente, så... Neida, men... Nei, jeg prøver virkelig ikke hardt for å få flere følgere enn andre YouTubere, selv om det er jævlig kokke å si, men selv om det er teknisk tallsettig mest, jeg som har flest abonnenter i hele Norge som snakker norsk. Og en jente. Ja, altså, jeg hadde ikke klaget om vi greide 200 000 i løpet av 2020, altså, det hadde faen meg vært amazing. Kommenter, altså, ja, vi må lage noe sånt at hvis jeg når 200 000 innen da, så må jeg gjøre noe helt sjukt, og at dere må bestemme hva jeg skal gjøre. Så gjerne gi kommentarer i kommentarfeltet om hva jeg kan gjøre hvis vi når 200 000 abonnenter. Hvordan føler du deg når fremmede mennesker gjenkjenner deg på gata? Det er ekstremt hyggelig når folk kjenner meg igjen på gata. Det er veldig hyggelig når folk kommer bort, men det som ikke er så veldig hyggelig er når folk står og tar snikbilder av deg, så jævlig obviously at du kunne gått bort og sagt slett bildet. Jeg kan ikke forklare hvor mange ganger jeg har sett folk ta bilder av meg i sidesynet. De har glemt å skru av blitz. De har glemt å skru av lyden. De får veninna sitt og late som at de skal ta bilder av dem. Og så står de sånn her, og så står jeg bak. Jeg vet jeg på en måte har valgt det selv, at det her skal skje, men samtidig så har jeg ikke valgt at folk skal ta bilder av meg uten å spørre. Tenk deg selv da, hvis du sitter på bussen usminka, kanskje har vært på One Night Stand, så sitter folk og tar bilder av deg. Du vet ikke hva det bildet blir brukt til, du vet ikke hvor de poster det, du vet ikke hva de sier om deg. Du vet ikke om det er positivt eller negativt at du tok bilder av deg. Tenk hvor mange tanker jeg og andre YouTubere, influensere, kjendiser, jeg vet ikke, sitter med da, når folk driver og tar de bildene. Selv om jeg har lært meg å ikke bry meg, så er det fortsatt ekstremt ubehagelig. Fordi for det første, jeg ser som regel alt. For det andre, jeg hører hva dere snakker om hvis jeg hører navnet mitt. Reagerer jeg om i en gang, for det er mitt navn. Og for det tredje, bare tenk over hva du gjør, fordi det menneske du tar bilder av, som du kanskje ser på som et objekt, som du har sett på TV-en, eller på YouTube, eller på iPaden din, så har det menneske også følelser. Og det synes jeg er viktig at folk lærer seg noe, uansett hvordan er alder, fordi jeg vet ikke, jeg setter så enormt stor pris på når dere kommer bort, snakker med meg, tar bildet og spør meg om det er greit. Men når folk kikker, visker, ler, tar bilder, det er liksom... så ubehagelig, for jeg vet ikke hva tanken deres bak det var. Dette er en sånn ting jeg egentlig ikke har hatt lyst til å si, fordi at det er så negativt ladet å si det. Jeg bare synes at det er ubehagelig. Jeg kan ikke stoppe det. Jeg kan si at jeg hater det. Og det er egentlig de spørsmålene jeg har valgt å svare på i dag, fordi nå blir den videoen her, faen meg, 300 år gammel. Sitter her til 2021, for jeg får redigert den. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, og at dere kanskje fikk svar på noe dere faktisk lurte på, som jeg ikke har sagt før. Jeg vet ikke hva jeg har sagt, og ikke jeg er en sure høne. Så da er bare en ting å si, og det er tusen takk for at du så på denne videoen. Husk å legge igjen en like hvis du likte den, og abonner på kanalen min hvis du vil se mer videoer fra moi. Ha det bra, hvor enn du er i verden. Ha det deilig. Åh, slevis igjen. Vi synes jeg må.